Velkommen tilbake til enda en ny video her på min kanal. Først og fremst må jeg bare si beklager så mye for at jeg har vært borte i en evighet, seriøst. Herregud, det har jo snart gått 4 uker uten at jeg har lastet opp video, og det er jeg så lei meg for, og har kjempedårlig samvittighet for. Men, nå er jeg tilbake. Altså, greia er at jeg er 19 år, går siste året på videregående, eksamen, russetid, you name it, så det er sjukt mange baller i lufta på en gang. Men, nå har jeg bestemt meg for å steppe opp gamet, så nå er jeg back. Ok, så som sagt er russetiden endelig i gang, og som dere sikkert har forstått ved hjelp av titlen og thumbnailen, så skal dette selvfølgelig være en video som omhandler russetiden. Så om du hater russetida, så ja, kan du egentlig bare klikke deg ut av denne med en gang. I hvert fall, først så tenkte jeg faktisk å vise dere russedressen min, for jeg synes personlig det er superkult å se på andre youtuberer sine russedresser, og andre folk generelt. Da tenkte jeg at jeg kunne vise dere russedressen min, og mine patches, og ja, sånne ting. Så kan jeg ikke bare sette i gang. Så dette er altså da min russedress. Jeg har valgt den i rød, og i heldress Redline Slim. Bak på rumpa har jeg en like og en nice butt. Og foran har jeg en nei-nei patch, en Mickey Mouse og en munn med en røyke. Så har jeg også da russekortet mitt selvfølgelig, og no control, smilefjes og fuck you. Så har jeg en put on your doll face og en blomst hvor det står ask if I give a shit. Så har jeg XO og hjerte. Så hadde jeg egentlig 3 løver, men den ene falt av. Og selvfølgelig karma. Og bak så står det Victoria's Secret. Følte meg litt kreativ der. Så det var egentlig min russedress. Jeg håper dere synes at den var fin. Ja. Ok, så det neste jeg tenkte å gjøre er egentlig bare å sette i gang med en liten Q&A. Fordi for en stund tilbake, noen uker siden, så hadde jeg en girl talk. Hvor jeg snakket om liksom kjærlighet, mensen, jenter og sjo og hei. Og så sa jeg at mer enn gjerne sende inn spørsmål til en del 2. Så skal jeg få til det. Og så å si alle spørsmålene som kom inn omhandlet russetida, og det er jo ikke et sjokk i og med at russetida var rett rundt hjørnet. Så da har jeg egentlig bare samlet sammen alle spørsmålene jeg har fått om russetida. Så tenkte jeg å svare på de nå i en liten mini Q&A. Så, yeah! Ok, så da har jeg skrevet opp alle spørsmålene dere har sendt inn på mine notater. Så da tenker jeg egentlig bare vi kan sette i gang. Første spørsmålet jeg har fått er du på buss? Et spørsmål jeg sikkert har fått 100 000 ganger. Jeg er ikke på buss, jeg er ikke på van, ikke på bil, for den saks skyld. Jeg er vandreruss og trives veldig godt med det. Og i forbindelse med dette med buss, så har jeg også fått sykt mange spørsmål i dag. Både fra kjente og ukjente på om det var min buss som brant ned. Og nei, det er ikke min buss som brant ned, det er venninnene mine sin. Så, rip. Hva synes du om uttrykket «du er ikke russ uten buss»? Ja, det har jo vært sykt mye egentlig oppstyr rundt det uttrykket der. Selve patchen synes jeg er dritlettig, så vurderte jeg nesten å kjøpe den og ha den på dressen selv, bare for å ha litt selvironi. Men om folk faktisk mener at du er ikke russ uten buss, så synes jeg bare det er jævlig patetisk, for jeg liker mye russ som alle andre jeg. Så, men alt i alt synes jeg er lettest liksom, men patetisk om du faktisk mener det bokstavlig talt. Drikker du alkohol, og hva kommer du til å drikke mest av hjertet? Jeg er veldig forsiktig med alkohol, men ja, jeg drikker alkohol. Og det jeg hittil har drukket mest av i russetida, og kommer til å fortsette med å drikke mest av, det er sider. Siderdronninga, shoutout, yes, that's me. Trives veldig godt med sider, og spriten den er jeg litt rolig på. Ja, og samtidig har jeg også fått «kan du fortelle din sykeste fyllehistorie?» Og det tenkte jeg faktisk å lage en helt seriøst storytime om, fordi den er så syk i huet at dere aner ikke. Og den er ikke fra RT, det vil jeg bare bemerke. Den er, ja, jeg vet ikke hva jeg skal si engang, det er en helt syk historie. Det var nesten helt seriøst, så det er derfor jeg er litt rolig på flaska. Ja. Jeg gir deg på storytime, så let me know, så skal jeg få til det.
Hva synes du om folk som slår opp eller tar pause rett før rusttida? Helt jævla latterlig. Jeg tenker at er du i et forhold med en person, så tar du ikke pause eller slår opp for en måned med fyll bare for å rote rundt med alle andre, tenker i hvert fall jeg. Om du virkelig elsker kjæresten din, så har ikke det saken RT noe å si for det, liksom. Så ja, om du er en av dem som slår opp eller tar pause med kjæresten din, så viser det bare hvor jævla useriøst forhold du faktisk har. Sorry, not sorry. Hva synes du om de som bruker oppimot 100 000 på russetida? Jeg tenker, vær sin lyst. Har du dritlyst til å bruke 100 000 eller 200 000 eller 50 000 eller whatever, så vær så god, kjør på. Jeg skal ikke stanse deg. Jeg er personlig ikke en av dem. Jeg er jo 4 kroner på brukskontoen, liksom, så... ja, det er ikke så mye skryt det her, men ja, jeg skal i hvert fall på en sjukt fin reise etter russetida til Thailand med kjæresten min. Så ja, jeg synes det er mer verdt det enn å ja, bruke masse penger på russetida, men igjen, vær så lyst. Dritkult med dem som går all in, liksom, og ikke noe imot det, men jeg er ikke en av dem selv. Er du bekymret for deg og kjæresten din i rusttiden? Nei, jeg er absolutt ikke bekymret for meg og kjæresten min i rusttida. Vi har snart vært sammen i 4 år, så nei, det er absolutt ingen jeg tenker på. Vi stoler veldig på hverandre når det liksom kommer til fester og andre folk, og liksom sånn, det har aldri vært en issue det der. Så nei, jeg er ikke noe bekymret, og kjæresten min er jo på buss, shout out. Kjæresten min er jo på buss, og han stortrives med det, og det synes jeg er superkult, så han får bare kose seg, og jeg er jo selvfølgelig med til å rulle, liksom. Så, men nei, jeg er ikke noe bekymret for noe utroskap eller noe hukking, for den saks skyld. Altså, nei, det er det siste jeg ville bekymret meg for. Hvor mye penger har du brukt eller kommer til å bruke i russetiden? Det er et jævlig godt spørsmål. Det har jo blitt en del på klær og sånn da, russedressen og lue og alt sånn, det koster jo jævlig mye, liksom. Så det er vel 2000 rundt der, 2000, for liksom lue og russedress og sånne ting. Så har du patches da, sånn strykark og palettbokstaver og sånne ting, det har jo kostet litt, og så er det jo drikke da, selvfølgelig. Så, nei, jeg vet da faen jeg, men er det noe. Skal du på noen treff i russetiden, som for eksempel LS? Nei, jeg skal ikke på noen treff, og det er egentlig kjempe... Ja, jeg synes egentlig det er greit. Det er selvfølgelig litt kjipt, for jeg har hørt at liksom blant annet LS er dødsbra. Alle sier at det er liksom det beste treffet, så selvfølgelig hadde det vært kjempegøy, men ja, det går egentlig fint for meg. Jeg koser meg i russetiden for det. Så nei, jeg skal ikke på noen treff. Hvilken russedress-type har du valgt? Jeg valgte heldress Redline Slim, tror jeg, ja. Jeg valgte ikke skinny, til dere som hører på det. Er du rød eller blå russ? Jeg er rød russ. Om dere ikke så det. Og så har jeg fått spørsmål om det er mye press der du bor, og da vet jeg ikke, siden jeg sa jo ikke at det her kom til å være en russe Q&A, så jeg vet ikke om det er ment liksom som generelt mye press på liksom utseende eller whatever, eller på russetida, men jeg kan i hvert fall svare for russetida siden det var litt diffust spørsmål. Men ja, er det mye press der du bor på russetida? Nei, jeg vil egentlig ikke si det. Dem som er giret på buss, dem er på buss, og dem som ikke er det, dem som har liksom vandret russ med meg, dem er det. Og jeg vil ikke si at det er noe press, nei, men selvsagt, det er jo andre som opplever det ulikt enn meg, men jeg personlig synes ikke det er noe spesielt press, egentlig. Siste spørsmålet jeg da har fått er, har du en favoritt russesang? Har jo en sånn all-time favorite da, og det er jo Hometown, som er noen fra Hometown der, så ja, jeg supporter for life. Hometown 2018, har ikke peiling på hva faen de heter nå. Ups. Så liker jeg Bender 2018. Veldig kult sang. Så liker jeg jo Nesånd sine sanger. Nesånd her jeg bor også. På Nesånd er det 4 busser.
Skikkelig glad i alle dem. Soft City, Space Odyssey. Ja, veldig glad i alle sammen. Og det er så mange. Men, ja. Så, Det var egentlig alle spørsmålene jeg har fått inn. Så om du lurer på noe annet med russetida, eller whatsoever, så igjen er det bare å kommentere nedenfor, eller ja, sende meg spørsmål privat, eller hva enn dere måtte ønske. Så håper jeg dere likte videoen, synes at det var litt kult, at jeg delte litt RT opplevelser med dere også. Så kommer jeg helt klart også til å legge en minivideo, som jeg klarte å legge ut, så det blir gøy. Så ja, da er det egentlig bare å følge med videre på kanalen. Som sagt, skal bli mye flinkere til å oppdatere. Kommer til å komme video to ganger i uka, onsdag og søndag, om ikke dere har noen bedre forslag til dager, eller noen andre dager dere ønsker å se videoer. Så ja, da håper jeg dere får en fantastisk dag videre, og så ses vi på søndag. Ha det!